Velkommen til en ny episode av Satisfactory. Vi har fått produsert ganske mye greier, så vi kan fylle opp den milestone-greia med en gang. Bare få hente ut litt ressurser av de her boksene som har produsert. Jeg har stått AFK pittelitt mellom forrige episode og nå, så vi fikk litt ekstra ressurser til vi skulle begynne å rekorde. Så har jeg alt jeg trenger til å putte inn her borte. Skal sjekke ut hva den greia der er som står og lyser opp. Putte inn der, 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 og der. Launchpod. Milestone reached. You have unlocked several structures aimed to provide the first needed to build basic factory infrastructure. Additionally, the biofuel blueprint will ensure improved fuel consumption of biomass burners. Bye-bye. Additionally, you can now build the space elevator, which is integral to your contribution to project assembly. Okay. Skal vi se biofuel? Da trenger jeg vel den. Har jeg noe av det liggende i boksen min her? Det har jeg. Da kan vi lage ganske mye biofuel. Det er nice. Sånn der, da skal jeg bytte ut alt som står inni disse. Vi tar ut det her, så hiver vi inn sånn. Så skal jeg gå og lage mer. Sånn der. Får vi fylt inn sånn ned på den. Og så skal jeg gjøre det samme på den siste der borte. Men jeg kan vel egentlig skippe det da, så jeg er tilbake når jeg har byttet om fuelen i denne. Sånn, da har jeg alt oppgår igjen med bedre fuel. Hva er det neste jeg skal finne på? Først så skulle jeg sjekke ut hva den greia her er. Ok. Hvor mye av de greiene der har jeg? Har den og den. Kanskje en sånn. Hei du! Ok, så den tar 5 minutter, så jeg vil tilbake der om 5 minutter da. Er noe med nytt jeg kan lage her? Object scanner. Milestone exchange concluded. Fix it freighter re-entry complete. Ok. Må lage beacon. Beacon, beacon, beacon. Tar vi de. Det begynner å bli veldig masse greier her nå å holde kontroll på. Hvis jeg trenger noen cables. Husker ikke hvor mange jeg trenger, så vi bare lager noen. Jeg trenger 3 beacons i hvert fall. 1, 2, 3. Ok, og da trenger jeg 4 sånne, og skruer. Skruer lager jeg masse i sted og putter oppi her. Så trenger jeg de her. Så trenger jeg med plate. Det har vi stor produksjon av her borte. Sånn. Får vi lage, hva var det, 3 jeg måtte ha den? En til. Sånn. Object scanner. Ok. Skal vi se nå. Hva er det den gjør? Hvordan er det den har funket? Den piper i hvert fall. Ok, den veien. Da har vi mer iron, ser det ut som. Vil den at jeg skal
gå ned där eller? Jo. Det sker inte. Tänk vi sprängde bort i en annan riktning här och se vad vi finn. Så hur var jag kom ifrån när jag startade? Det huskar jag inte. Vi ska i alla fall spränga en annan väg ner där. Och pipa i alla fall denna väg nu så vi ser vad vi finn. På där eller? Hur ska jag komma upp dit? Ja då, jag har fått med mig att ner där. Vad är det? Jag bara följer pipeljud nu. Upp där då eller? Det har verkligen placerat det fint, det må jag säga. Åh, jag tror det var du som lagar som gassar, inte tål. Hur i himmels namn ska jag komma upp här? Åh, shit. Ja, då spränger vi bort över här då. Ser vi finna mer spännande. Jag tror inte jag pip nu, för nu ser jag det. Ja, där fick vi en te. Klara, se nu. Uppå där tydligvis. Au. Det gick bra. Vad är detta? Iron, okej, är vi två set med iron? Jag har inte den tingen min ute för att dräpa det. Die, bitch, die! Så är en te här borta. Okej, så tränger jag mer iron så kan jag komma hit i vart fall. Kanske laga någon grejer här så jag kan transfera bort det till basen min. Okej, och så må jag ha ut den igen. Vi ska finna flera slugs. Det är väldigt tydligt att det är en uppe där en plats. Men hur kan vi oss upp dit? Det är det stora spörsmålet. Oh, fuck off. Hvor er sløggen? Åh, shit. Oh my god, er det to? Jeg vil ikke dø. Jeg må spise. Sånn. Ut med skanneren igjen. Ja, där nere är det något sånt fanskap. Nej, jag står här borta. Hej! Nice. Där är resurser. Jag
Jeg tror jeg skal gå tilbake til basen nå. Før jeg ramler ned og dør et eller annet sinnssyke greier. Så der, jeg skal ta og stappe rot inn i den kista her. Skal vi se, putte det, og hive inn de. Jeg kan vel skanne noe mer, så jeg kan skanne de her. Jeg fikk vel en beskjed om at det her var ferdig mens jeg var ute. Litt, please choose a new specimen, ok. Da tar vi den. Feral nuts can be added to the object scanner catalog after unlocking the new blueprint in hub tier 1. Sånn. Jeg skulle kanskje ta de i stedet. Ja, ja, da må jeg bare vente. Jeg skal i hvert fall bruke alle nye fuel min til å fylle opp den her borte først. Jeg tror det er det som sender mest strøm for øyeblikket. Det som bruker mest. Så vi fyller opp den til 200. Så bare stapper jeg resten inn i en av de her her borte. Sånn. Og så skal vi se. Er det noe mer vi kan bygge? Vi kan lage et lookout tower. Ikke at jeg vet hva jeg skal med det. Men vi kan jo egentlig sette den bort på her. Så, how does this work? Ah. Ok. Da har vi god oversikt over fabrikken. Skal vi se, hva skal jeg gjøre nå? Vi må ned, og så må vi finne oss en ny milestone å gjøre. Oh my god, au. Vi skal til den, og vi skal ha... Hva er dette? Conveyor splitter. Conveyor merge. Trenger ikke den for øyeblikket. Tror jeg. Nei. Hva har vi her? Assembler. Den vil jeg egentlig ha. Så jeg tror vi velger den. 300 plates og 300 rods. 1, 2... 300 der, vi kan hive inn i 5 år ekstra. 300 plates, så hive inn i 200, 82 eller hva svartene var vi hadde ekstra. Og så bare putter vi det inn her, den, og den. Så må vi ha wire. Jeg tar vi med alt fra om å lage 100 kabel også. Og jeg er ikke sikker på hvor mange wire det tar å lage en kabel. To. Ja, da har vi, jeg tror ikke vi har nok wire da. Vi får se hva vi har igjen etter vi har laget 100 kabel. Og der har vi nok. Det har vi. Da får vi putte inn de, og de, og sendt rakettene går det. Milestone reached. More complex assembly of parts can now be automated. Ha det bra! Så. Nå kan jeg sjekke her for eksempel. Denne trenger skruer. Og plates. Så hvis jeg er lur, jeg må ha en som lager skruer. Den kan lage skruer videre, og den lager plates. Nå må jeg tenke hvordan jeg plasserer ting. Så hvis vi nå har en sånn. Ok, da må jeg lage de tingene nå, ja. Hva kan jeg lage? De lager rotor. Det får jeg gjort. Ta ut 100 av de.
sånn, og så må jeg ha disse, og herregud, den produksjonen her blir til å ta lang tid. Skal vi se nå, tar vi bare ut de platesene her, og så begynner vi bare å lage masse reinforced iron plate ting. Må ha med skruer, ja. Sånn. Hvor mange av de her trengte? Assembler. Jeg må ha en til og en rotor til. Ok, så hvis jeg trenger en sånn til, så må jeg ha en sånn til. Og da må jeg ha mer skruer. Sånn. Sånn. Og sånn. Så måtte jeg ha en rotor til. Da igjen må jeg ha mer skruer. Og så lager vi en rotor. Og så måtte jeg ha cable. Sånn. Da får vi lage den. Så nå må jeg tenke. Det må da finnes en lettere måte å gjøre det hele her på. Ting står kanskje litt dumt til akkurat nå. Kanskje hvis jeg får flytte de maskinene her litt bakover. Så hvis vi bare kutter. Vi fjerner strømmen på disse. Nå stopper vi denne produksjonen et lite øyeblikk. Og så tar vi bort den. Tar vi bort den. Sånn. Kanskje jeg skal snu denne. Hvis vi nå lager en miner. På der, men den peker den veien. Så lager jeg en smelter. Der. Så er spørsmålet, får jeg connecta disse ut? Nå er ikke jeg helt sikker på hvor jeg var i byggeprosessen her, for han Leo kom og fortalte meg det at den ene katten vår har stukket av, så jeg måtte ut og lete etter han. Fant han ikke, så akkurat nå så er han fortsatt borte. Men vi skal få fortsette med det her. Jeg så det at den smelter når den står for nær på mineren, så jeg skal plassere den litt lenger bort her. Når det kommer til katten, så kommer han nok tilbake en dag. Håper jeg. Det er ikke så mye jeg har gjort med det akkurat nå. Så bygger vi smelten der. Og så lager vi den connecta dit. Og så må jeg ha konstruktoren for... Det er vel platesene jeg laget. Som sagt, jeg husker ikke nøyaktig hva det var jeg egentlig drev på med. Og så må jeg få connecta de. Det var vel den dobbeltkonstruksjonen jeg skulle ha. Så jeg må ha de rodsene også. Nå må jeg prøve å tenke ut hva jeg faktisk hadde tenkt når det kom til det her. Jeg må ha en sånn. Hva det var jeg skulle lage en konstruksjon av? Det var et eller annet med skruer i hvert fall. Skal vi se. Var det disse? Skruer, ja. Skruer får jeg produsert ut av de rodsene. Men jeg må ha mulighet til å også ha rods som ikke bare blir om til skruer. Hvordan får jeg gjort det? Jeg kan vel egentlig bare sette ned en sånn her. Og så... Hvis jeg slår av den på et tidspunkt, så kan jeg hente rodsene ut derifra.
Men nå må jeg ha rådsene der inn bak den. Så da må jeg bygge om det opplegget der også. For først og fremst så kan vi connecte platesene som kommer derifra og skal inn der. Og så må jeg bygge om hele den greia her også. Så da tar vi ned strømmen. Og den. Og den. Ta ned produksjon. Hva er det som ligger oppi her nå som jeg ikke har fått med meg? Jeg har ikke plass i inventoriet, nei. Ok, så. Da skal jeg ha mineren her. Så snur vi den rundt. Så jeg setter den typ sånn. Så har vi litt plass å gå på. Smelter. Så vi setter smelteren der. Får vi connecta de. Sånn. Constructor. Hvorfor kan jeg ikke plassere den? Jeg mangler ressurser, ja. Får jeg plukke opp de ressursene, så ligger den boksen her borte nå. Se der. Får tatt med det. Skal vi se nå. Constructor. Men greia nå er vel at jeg må ha to constructor, for jeg må ha en som lager rods, og en som lager skruer. Sånn. Får vi den inn der. Så hvis jeg må ha en constructor til, så må jeg ha mer av de platesene. Som er det jeg til slutt skal få produsert i den. Skal vi se nå. Jeg må vel kanskje ha noen av disse. Jeg trenger skruer, ja. Det kan jeg heldigvis lage veldig, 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 veldig masse av. Så får vi lage 5 plates. Hva er det jeg mangler? Jeg har ikke inventoryplass, nei. Da dumper vi inn litt støff jeg har liggende her. Sånn. Så får vi lage disse. Kan jeg lage constructor nå, ja? Skal vi se. Så hvis vi setter den der. Får jeg nå connecta den til den. Og så vil jeg ha connecta den her til den. Sånn. Så må jo alt det her selvfølgelig ha strøm. Ha. Men jeg lurer på om jeg faktisk skal gjøre det her litt annerledes. Hvis jeg lager bokser. En boks. Vet du hva? Vi tar ned den her for nå. Vi setter opp den etterpå. Og så setter vi opp storage. En storage der. Og en oppå den. Og så sender vi inn platesene der. Og så sender vi inn skruene. Kan jeg ikke plassere den der? Den står kanskje feil vei, eller? Står den feil vei eller ikke? Det må jeg nesten finne ut av. Ok, den står feil vei, ja. Sånn. Kan jeg nå connecte den med den? Det kan jeg. Så da får vi plates og skruer inn der.
Da lurer jeg egentlig på om jeg kunne... Kanskje jeg skal putte en boks imellom disse to, og få rådsene i en egen boks. Så vi gjør sånn. Tar bort den. Så går jeg ned og henter den boksen der. Det blir veldig avansert her nå. Hvis jeg nå kan få rådsene mine i den. Og så skal den sende videre til en constructor. Der. Sånn. Og så konstrukter den skrua, og så skruer den opp der. Og så lager vi en assembler. Skal vi se nå. Her. Så vi setter den sånn. Så må jeg ha en lagerboks til. Der havner de platesene. Så må jeg bare connecte alt det her. Skal vi se nå. Den går inn der. Og den går inn der. Så skal i teorien dette funke nå. Selvfølgelig, alt må jo ha strøm. Hvis vi begynner den mine iron. Denne skal lage ingot. Denne skal lage plate. Den sender inn i den boksen der. Den miner, den her smelter iron. Og så lager den rod. Den lagrer opp rodsene, og så lager den skrua. Og så skruer den inn der, og da får vi skrua og plates, som da igjen skal lage reinforced iron plate. Men igjen, alt det her med strøm. Skal vi se nå. Vi har den der boksen, det er sendt strøm til alle de. Kanskje jeg bare skal lage en ny sånn strømsak. Power. Hvis vi lager en sånn biomass burner til denne. Jeg må garantert ha to. Vi får se hvor mye denne her håndterer, men... Jeg tror nok ikke den klarer en alene. Vi kan gå bort her nå, så vi kan skanne disse sløgsene. De har jeg der. For da kan jeg ta de i bruk. Green power slug. Paleodictyopra berries or pale berries can be added to the object scanner catalog after unlocking the new blueprint in hub tier 1. Putt de tilbake der, så får vi den prosessen i gang i hvert fall. Hvis jeg nå lager en sånn der, så vi begynner med å sette ut en sånn, da må jeg ha concrete. Det har vi en produksjon av her, tror jeg. Det har vi. Strøm. Sånn. Til den. Den. Og den. Jeg tror jeg skal bygge to sånne. Sånne her. Jeg tror en blir for lite. Så kan vi lage en sånn her. Og sette bort. Hit. Men det har garantert ikke nok med en, så setter vi to. Og da skal vi ha strøm dit. Og dit. Og så må vi ha strøm dit. Og strøm til den. Og så er det vel en maskin til som har strøm, og det er den. For må ha mer kabel, ja. Skal vi se. Vi ser her. Vi skal ha strøm fra den til den.
Har alt strøm nå? Det lurer jeg på. Skal vi se hvis vi begynner med den. Denne strøm. Denne strøm, denne strøm. Denne strøm. Og så har vi strøm der, der og der. Og denne strøm. Så da må jeg bare finne fuel og putte inn i de her to. Jeg har 200 på meg. Kan jeg splitte den i to, for jeg har to sånne strømbokser. Så stapper vi 100 inn der. Og 100 inn der, og da skal hele greia være i gang. Så da er det bare å vente og se om disse platesene kommer ut der. Vi kan jo begynne her oppe. Vi begynner med den andre, for der har vi faktisk to konstruktorer. Så her kommer iron. Og ut her skal det komme ingot. Og så skal rodsand komme her. Der kommer de. Og de skal gå inn i den containeren og komme ut her igjen. Og her skal vi ha skruer. Der kommer platesene inn, der ser jeg. Og her kommer skruene. Og så går alle de inn i der. Platesene er allerede på tur inn i den. Så kommer vel skruene snart ut oppå der. Det gjør de. Og når de da går inn der, så skal vi få reinforced iron plate her. Nå er jeg spent. Hallo? Funker det? Det går skruer inn i hvert fall. Ja, han trenger ganske mange skruer, ja. Der tror jeg strømmen ryk. Ja. Det gjorde det. Da skal vi se. Da tar vi ned den strømkabelen der. Og så må vi lage en biomass burner til. Og så lager vi en stolpe ut av den. Putter strøm fra den inn til den. Men da må jeg ha mer strøm, så jeg kan sende videre inn der. Har jeg noen strømgreier her jeg kan lage? Jeg har litt blad. Men det er jo nesten ingenting. Jeg har ikke nok til å lage noen av dem. Så da må vi ut og samle gress. Det burde holdt til å hvertfall få testet ut det systemet jeg har klart å sette opp. Skal vi se nå. Biomass leaves. Og wood. Og biofuel. Sånn. Så går vi og dumper det inn i den her. Kjenner det ting ut her nå? Der kommer reinforced iron plate. Da har jeg pinet dem jeg klarte å sette opp hele de greiene der. Så jeg har automatisk til plates, rods, skruer og reinforced iron plates. Jeg vil tro at hvis jeg bare stopper en av de her maskinerne underveis, for eksempel hvis jeg stopper den som laget de her, så vil jo alt stoppe bakover. Så da vil, hvis jeg stopper den, så vil platesen, tror jeg, stoppe igjen inni der. Det kan være plates der. Hvis jeg stopper skruelagingen, så har jeg rods. Og hvis, igjen hvis jeg stopper den, så vil jeg kunne produsere skruer uten at de blir tatt. Så jeg kan bare ha det oppsettet her, stoppe maskiner, så får jeg alle de små ressursene. Men for øyeblikket så produserer alle de små ressursene
reinforced iron plate. Det er veldig nice. Bare stappe de inn der. Men det var det jeg hadde for denne episoden av Satisfactory. Jeg har ingen anelse om hvor lang det var, for jeg rekordet i to omganger, fordi at jeg måtte ut og lete etter den etter katta. Så jeg skal holde dere oppdatert på hvordan det går med han, og om han i det hele tatt kommer tilbake igjen. Hvis du vil se mer av Satisfactory, abonner på kanalen min, like videoen, gjerne kommenter hva du synes om spillet, og så snakkes vi neste gang. Ha det bra!